Der i starten. Vi i gang med Kings of Tingens monter løpet opp med Galafoni Orion Kronos. Resterende i bredden inn mot den første svingen, hvor fire limerik kjapp fikk lille teter der med seg en overtyr FH. Fem prins det man får gått med som tredje. Galopp leder for nummer 8 Palermo Tors, som har gått i gang. Fjerde Sartor Lobella Baby, deretter har vi nummer 3 Konrad Skala. Nummer 4 Limerick i føringen, 4 Limerick som nærmest seg har igjen over til RF og ut for den 5 brinste man får via spor nå 10 Chantrat. Slagsredd utvendig er det på nummer 6 Munrimer, vi nærmer oss til første 5, 4 Limerick oppnår disse etter 11 Blank. Drøy rundt igjen av FM-finalen med 4 Limerick i føringen igjen over til RF og i ryggen 10 Chantrat opp uten blend, der er 3 av 95 bredde man får inn for den nummer 2 Labella Baby. Noe lengder til lever han føres av 3 Konrad Skarland, deretter så har vi nummer 7 Rock Me, deretter 6 Moon Dreamer. Så har vi nummer 8 Palermo Tors, nummer 9 Orion Kronos er borte. Fortsatt bra fart på 4 Limerick. 4 Limerick som har lengten til 10 Chantrat. Innvendig igjen over 10 RF, han utvendig på 5 Prins som han får. Innenfor den igjen nummer 2 Labella Baby. De første 1000 setter 4 Limerick til 11-5. Fortsatt full fart på 4 Limerick, som i ryggen har nummer 1 over 10 RF. Utenfor den 10 Chantrat. Nå kommer 5 Predemann får. Kommer via tredje spor, 5 Predemann får. Skiller over konkurrenten, nærmer seg også ledende 4 Limerick. 6 Munrimer kommer lenge bak. Det er 4 Limerick for over seg, 5 Predemann får. Opp som tredje kommer 6 Munrimer, deretter 10 Chantrat. 1 over 10 RF. Først ut i oppløpet, 5 Predemann får. Jaktes på 6 Munrimer med 4 Limerick. Fortsatt 5 Predemann får. Har noen lengder til 6 Munrimer, 4 Limerick. Langt ned til det andre. Han føres av nummer 7 Rock Me, men det handler om NS 5 Predemann får. Mathieu Abrivar holder oppvisning, 5 Predemann får, som innenfor han 6 Munrimer, tredje var vel 4 Limerick.